Hallo, hallo folkens, velkommen tilbake til en ny episode her på min kanal. Hallo, hallo folkens, velkommen tilbake til en ny episode her på min kanal. Og i dag så tenkte vi skulle prøve noe nytt, noe jeg ikke har prøvd før faktisk. Jeg har prøvd ganske lite, så det ble litt rart. I hvert fall, jeg har med en gjest i dag, du kan presse deg selv. Jeg heter Vegard, hvilken masse er? Du trenger ikke å si etter noe ditt da. Nei, det er dritt noe i det da. I så fall, vi skal prøve en challenge. Jeg så Rudi Follner prøve samme challengen, at du putter inn på marshmallows, har du prøvd det før? Nei. Du putter inn på marshmallows, du skal prøve å si en setning, og den andre skal prøve å gjette med marshmallows i munnen da. Jeg har gjettet mye for da. Du har spist mye marshmallows før? Ja, ja. Ja, men det er bra. I så fall, det er det vi kommer til i dag. Nye ting kommer på kanalen etter hvert. Jeg prøver litt på litt mer sosiale videoer, ikke bare at det er vanlige videoene. Så, vær så god. Kan vi starte da? Ja, den er trygg. Den er trygg. Den er svank. Ja, men den er trygg. Nei, hva? Hva du skal ta? Den tar helt til du ikke, for jeg har ikke klart plassning. Du har slitt ut til du på deg. Hæ? Ja, det er bra da. Ja, det er gøy. Fy. Hva da? Mm. Fy sånn. Musiker. Du er en... Musiker? Ja. Liten musiker. Jeg synes du sa at du var en drittmusiker. Hvem sin tur er nå da? Din? Ja. Vent litt da. Jeg må putte den inne først. Du! Bruker Dass Dyrer Dyrer
Ok, folkens, det var det vi hadde I dag. Vi klikker og abonner hvis du vil se mer på sånn her. Det kommer etter hvert litt mer sånn litt diverse. Nå hadde vi noen Marshmallows Challenge-greier, det står I titelen. Og så... Jeg har ingen link til kanalen, for han har ingen YouTube-kanal. Men han kommer til å være en liten sidekick for meg innimellom. Fordi at jeg lat. Men jeg sikkert har forstått. Det har ikke kommet så mange videoer på kanalen I siste. To uker siden sist, cirka. Så, jeg håper dere hadde det gøy, vi hadde det gøy, kanskje en litt kjedelig episode, ha det.